Vi skal se litt mer på while-setninger. Vi bare repeterer at while, det betyr noe sånt som mens, så lenge som dette logiske uttrykket er true, er sant, så gjør de setningen nedover her. Og når den er ferdig med setningene inne i while-løkka, så hopper kontrollen opp igjen hit, og så tester man på nytt. Er dette uttrykket, logiske uttrykket, sant nå? True? Og så lenge det er det, så gjør man de setningene inne i denne while-løkka. Og de setningene er da rykket inn litt, og det er tegnet på hva som hører til while-løkka i Python. Og første setning etter while-løkka, den kommer da på samme nivå som while-setningen. Så while betyr altså så lenge som, eller mens, eller noe sånt nå. Og vi husker at det er veldig vanlig, så er det at vi har en styrevariabel som settes like før while-setningen, og så fornyes da styrevariabelen helt til slutt i while-løkka. Det vi skal gjøre nå er å se på en litt annen problemstilling enn det vi hadde i sted. Da skulle vi lage en tabell. Nå skal vi da summere en del tall. Så vi kan beskrive hva programmet skal gjøre for noe slik. Programmet spør etter et positivt heltall. Tallene summeres helt til det tastes inn 0 eller et negativt tall. Så hvis man taster inn 1, 2, 3, så skal også 0. Skal jeg bare skrive opp det. 1, 2, 3, og så fjerde gangen så svares 0 eller et negativt tall. Da skal man altså legge sammen, da skal programmet legge sammen de tre tallene her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det blir 6, så da skal det svares 6. Og det skal være et vilkårlig antall ganger. Det kan hende at brukeren vil taste inn 20-tall og 3-tall, og skal ikke da på forhånd svare hvor mange tall det er. Og poenget er å få summert inn de positive heltallene, og så sluttes når 0 eller et negativt tall tastes inn. Og da har jeg skrevet liksom de to pseudokodene her, men de stemmer nok ikke helt, men det sier noe om hva som da skal gjøres, hva dette programmet skal gjøres. Og det lukter while-løkke ut av denne problemstillingen, så det at programmet spør etter et positivt heltall, det er ålreit. Og så kommer da en while-løkke. Så da kan vi sette noe sånt nå. While tall, det er det tallet som brukeren har svart da, er større enn 0, kolon, kan godt sette dette her i parentes, så lenge som det tallet som er svart er større enn 0, så, ok, da bør vi legge sammen disse tallene. Da setter vi sum er lik sum pluss tall. Og så skal han da spørre etter et nytt tall. Hvis vi spør etter et nytt tall, så skulle det er liksom å fornye styrevariabelen. Og det er tall som er styrevariabelen her, så da hopper den opp igjen og tester. Og hvis det da er slik at det tallet er 0 eller mindre enn 0, ja, da gjør den ikke de setningene inne i løkka her. Slik at her kan vi da skrive ut summen. Print. Ja. Noe sånt nå. Sum. Ja, det er ikke semikolon, det er sånn. Så det er da en slags pseudokode for programmet vårt, her sånn. Så da kan vi prøve å taste inn det i editoren og se hvordan det funker. Denne sum, den må jo da nullstilles før løkka her. Og det kan jo da gjøres her oppe. Så vi må sette at sum er lik 0. Vi må deklarere den variabelen og putte 0 inn i summen til å begynne med. Ok, til høyre så har vi da denne pseudokoden her. Og nå skal jeg da prøve å taste inn til venstre den virkelige koden.
Og det første vi skulle gjøre var vel da å si fra at sum var lik null, deklarere den variabelen sånn. Så nå ligger det null i den variabelboksen som heter sum. Heltall, ok, da holder det med null, ja. Og så skal vi da spørre etter et positivt heltall. Det skulle vi gjøre noe sånt nå. Og her har jeg da tatt de to linjene som er nødvendige for oss å få inn at det tallet vi taster inn er et tall. Først så blir det en streng, og vi leder brukeren, forklarer brukeren at det skal tastes inn et positivt heltall, og det er null som avslutter. Og så må da denne STR-typen omgjøres til et heltall. Så det er liksom at vi har initiert, gitt styrevariabelen en startverdi. Og så kommer while-løkka her sånn. While, da ser vi at det blir en spesiell farve. Og så var det tall større enn null. Og så kolon. Og da sørger vi for at summen akkumulerer, legger sammen det som var fra før. Sum er lik sum pluss tall. Og så skal vi da spørre etter et nytt tall. Og det blir jo akkurat det samme som de to linjene over. Så da bare kopierer vi de. Og de to linjene her, det er da å spørre etter et nytt tall. Og når den har gjort det, så hopper den opp og tester om det tallet vi tasta inn da, er større enn null. Og dette kan vi gjenta flere ganger, vilkårlig antall ganger. Og så skriver vi til slutt print summen ble. Og så skriver vi da sum. Noe sånt noe. Så det skulle være hele programmet. Det burde kanskje kommet en liten forklaring helt øverst som forklarer brukeren hva dette programmet gjør. At den skal taste inn flere heltall, og at programmet da kan legge sammen hva summen blir for noe. Det burde også kanskje stått noen kommentarer her som forklarer den som skal lese dette dataprogrammet, litt grann hva som skal skje. Da har jeg lagra programmet, og vi kan prøve å kjøre F5 i Windows. Ok, da spør programmet etter 'tast inn et positivt heltall', 'null avslutter'. Da svarer jeg med 1. Og så spør den igjen. Da svarer jeg med 2. Og så spør den igjen. Da svarer jeg med 3. Og så vil jeg ikke gjøre mer enn å få lagt sammen de tre tallene der. Så da svarer jeg 0. Og da skriver den at summen ble 6. Så det gikk pent igjennom første gangen. Og da bare presiserer jeg altså en gang til. Her burde det stått en liten forklaring til brukeren. Litt mer enn akkurat den linja. Og det burde stått en kommentar hva dette programmet gjør for noe. En kort kommentar som forteller den som leser programmet, hva det er som skjer her sånn. Hvis vi nå skulle utvide programmet vårt slik at vi kunne regne ut ikke bare summen, men gjennomsnittet av disse positive heltallene, da måtte vi hatt med oss en variabel som holder styr på hvor mange positive heltall som vi har tasta inn, da. Og derfor så burde vi ha med en variabel som heter antall tall, eller bare antall, eller noe sånt noe. Så i tillegg til sum så burde vi ha med en som heter antall. Anttall, noe sånt noe. Og hvor skulle vi ta med den? Den må jo da være null når vi starter. Så da tror jeg vi kan skrive det her. Og så må vi da inni her sånn sette antall lik antall pluss 1. Slik at vi øker antallet for hver gang vi kjører i while-løkka, så har vi jo tasta inn et positivt heltall. Og så må vi til slutt regne ut og skrive ut både summen og gjennomsnittet, da. For nå er poenget at vi skal få med oss gjennomsnittet. Så la oss se litt grann på et sånt program.
Ja, da har jeg føyd på denne variabelen, bygget denne variabelboksen ant, og så har jeg forklart at ant det betyr antall positive hedtall som er tastet inn. Og her, første gangen, her er det testet om det da er et positivt hedtall, slik at vi bør her kunne skrive ant er lik ant pluss 1. Og så tastes da inn et nytt tall, og da vil antall, altså da vil den holde styr på antall tall som er tastet inn, antall positive tall med den linja her, og summen blir holdt styr på her. Og her etterpå, etter valgløkka, så må vi da regne ut gjennomsnittet. Da kan vi skrive noe sånt som at snitt er lik, da blir det sum, dele på antall. Jeg er ikke helt sikker på at den da får til kommatall, så jeg setter noe sånt nå. Ganger, ja, jeg er ikke sikker på den, pluss 0,0 kanskje. Fordi at det, ellers så kan det hende at den tar bare og runder av, at hvis antallet er 3, og så blir så det blir 2,5 egentlig, hvis vi regner med kommatall, så kan det bli noe tull her sånn. Men ok, da regner den kanskje ut snittet, og så kan vi skrive ut da. Og da har jeg savet programmet her, så vi kan prøve å kjøre det. Ok, tast inn et positivt hedtall, da taster vi inn 1, 2, 3, og så avslutter jeg. Og da sier den at summen ble 6 og snittet ble 2. Det stemte jo forbløffende, men jeg føler meg ikke helt overbevist om akkurat den. Jeg kan ikke dette så godt, slik at jeg føler at jeg her bør ta legge sammen 1, 2 og 4 og se hva som skjer da. Så jeg kjører programmet igjen. 1, 2 og så 4. Og så avslutter 0. Ja, han regner riktig. Så han sier at snittet er 2,33. For 6, 7, 7 deler på 3, det skulle bli 2,33. Jeg lurer på om det var nødvendig å ta med den 0,0 her. Det skal jeg sjekke ved å ta bort den der, og så ser jeg hva som skjer nå. Ok, 1, 2, og så 4. 0 avslutter. Ja, så det, han tar tydeligvis når han tar et heltall og deler på et annet heltall, så blir det et kommatall ut av resultatet. Men her har vi da greid å ha et lite program som nesten kan sies å gjøre noe nyttig. Det at vi legger sammen en del tall, og så finner summen og gjennomsnittet av de tallene vi har tastet inn, det kan finne situasjoner hvor det er nyttig. Så det skal ikke bestandig uendelig lange programmer til for å få til noe som gjør noe nyttig. Wildløkker, de kan jo stoppe allerede, altså de behøver ikke å gjennomløpes en gang, og jeg lurer på hva som skjer hvis vi da svarer null med en gang. Da tipper jeg at han krasjer, for da prøver vi å dele på null, for ant er jo null. Så da må vi kunne noe mer, må kunne noe valgsetning, if-setning. Så jeg har lyst til å bare demonstrere det. Så nå kjører jeg det programmet her, og så svarer jeg null med en gang. Sånn. Skal vi se. Her, og da svarer jeg null. Og da krasjer den. Slik at det er ikke veldig robust, det programmet vårt her sånn. Men ok, vi har fått til noe med en while-setning. Og dette her er en veldig, veldig vanlig problemstilling, at vi har en rekke tall som skal legges sammen, og kanskje finnes gjennomsnitt av og sånt noe. Det kan være at vi har en liste eller en array. Det er sånne
datatyper vi kommer til senere, og så skal vi da finne summen og gjennomsnittet i den listen eller array-en. Så dette er altså en veldig vanlig problemstilling, og man bør virkelig sette seg ned og forstå akkurat hva som skjer her sånn. Alright, det var video nummer to når det gjaldt while-setninger.